Ja, Simen, endelig tilbake og få spille kamp etter skadeavbrekket. Hvordan føltes det selv, synes du? Det var veldig herlig å være med og spille. Det ble bare en omgang i dag, men bare det å være med og få spille kamp, det er herlig. En omgang, grunnen til det, følte du at det var nok for deg i dag? Ja, det murret litt, så det holdt med en omgang i dag. Så får vi bra treningsuke her nå, så begynner det å bli bra. Men den murringen er ikke noe å være redd for, sånn sett? Nei, det er bare at låret fikk bra med belastning i forrige uke, så den trenger litt tid på å ta seg igjen. Så Ålesund til helga, er det en kamp som du ser mot, eller kommer den tidlig for deg? Nei, jeg håper jo som sagt at jeg kan være med i troppen på den kampen. Det er målet mitt, og nå får vi en bra uke her nå, så får vi telle opp til helga som har blitt med. Er du så skadefri nå at du føler at du stiller på like linje med resten av stopperne som kjemper om plassene her? Ja, jeg begynner å gjøre det. Nå deler jeg for kampen her nå, så fikk jeg en uke sist nå, så da begynner vi å bli. 5-2 til slutt over Levanger. Bare kjappe ord om kampen til slutt, Simen, du så jo hele. Ja, nei, jeg synes vi kanskje var litt heldige i starten av første gangen, men etter hvert så eier vi mye av banespillet, og vi setter etter hvert sjansene våre, så da vinner vi fortjent 5-2. Ok, godt å se deg tilbake på banen. Takk for det, takk for det.